nog väldigt vägar. Och så här är... Ja, jag vet inte om det har... Jag har ändrat lite här, men ska jag ta en liten kontroll. Är det några spörsmål eller något som ser där till er? Ja. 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 Det var intressant med den där tjänaren. Ja, det är en del som är... De fyra vilsorna, ja. Ditt menar. Jag hör på om inte, har det något med astrologi med ja. Ja. Det är inte. Ring upp det. Ja. På sig... Det är allt psykologi. Det. Och i den boken vi ska... Det är ting som jag har varit med på Venus på natt. I en av tre år, i en av typerna seanser där. Jeg är varje igel. Och jag förer hela flocken för jorden. Vi går alltså, vi har truckna upp när gamla ska lära sig allt sånt. Alltså. Och den kommer att bli en klassiker, jag är inte sikker på det, för den är tung för de som alla har varit borta i det, men de oss som har varit och läst mycket och har pengar på astrologi och teosofien, så är det inget problem, men jag översatte den på 14 dagar, för jag hade haft liggande, de över tre år så hade jag liggande manuskriften för vi betalte $300 per år i tre år. Och så fick vi, så var det hon har som polsk namn, vet du, Norman Milanovic. Hon har ett eget firma och kanske var doktor, det är säkert en god filosofisk läkare. Hon har doktorgrad, hon har ett eget firma och hon har kanal till Gutumi. Och hon skrev det där efterpå. Och så alla som betalade och så fick vi sent i posten. Och så tänkte jag, nu må det ske, så satt jag en ferie för tre år sedan, tror jag. Det var 8-10 timmar hver dag i nästan tre uker och bara översatte de manuskripten för att få i stand den boken. Jag tror ingen som har dem. Jag kom till Lagland, tror jag det. Men jeg følte at det var plikt, og så følte jeg presset, så du skal den måten få ned og oversatt og få ut på norsk. Jeg fikk melding fra de hjelperne mine, kameratene mine der oppe. For jeg hører jo til det, det er en Johan. Så jeg har jo et voldsomt embed. Jeg har gått gjennom Jesus siden og lenge før det, og jeg tenker på blitt brent og halshåkt, og Gud, jeg har blitt både helgen og ditt og der. De driver på med boken, og folk har funnet ham så mye av. Jeg skal fortelle om det nå. Det er paranormalt. Og det var... Vi skal inn på hytta mi, og så skal jeg ha en kopperlykte der. Mange år siden. Og så sier han når han skulle til å gå. Så sier, hei du, vent, det er noe du skal ha. Så jeg har lagt noe til deg, så år siden, kanskje vi sitter på. Jo. Jeg har hatt en åpenbaring, og det mennesket satt ved siden av meg, og han tegnte det opp for meg. Det var en engel, helt sikker på det. Og han skrev at det kom en mann igjen i 40 års alder, og sa, nå kommer de kjenne han igjen, og han skal ha denne kjeden her, for han skal bruke denne her på jorda, i dette livet. Og så tenkte jeg, herre, hva skal jeg med det? Jeg betalte bare 25 kroner den gang, det var veldig billig. Kanskje jeg har noe til datteren min, noe sånn smykker, for det var i 10-årene, sånn lær og lessing greier, sånn moderne der. Og så tok jeg det med, og så vendte jeg meg i lav i kommuneskuffen, det var der i mange år. Så kom jeg inn til Sofisk Forening, så begynte jeg. Så tok jeg her, jeg kan se dette her, jeg gjorde noe, jeg skal ha en sånn. Så tok jeg det begynte, hvis jeg husker han der, Jason King, han ble det engelske, som var mange år siden. Han gikk med sånn fluffy bluser, men blonde og sleng i buksene, og så hadde han kjeder og dittet alt på seg. Det var jo opplevd, det var i Stavner på Atlantik, jeg kan huske det var der. Så tenkte jeg, nå kan vi begynne å bruke det, for nå begynner mannfolk, og i dag går det jo både med jobber i øyren og alt mulig. Så sluttet jeg med å gi en pause med til sofaen, når man hadde besøk fra Holborg. Det var ikke en ny is, det var, jeg tror det var Hardy og Marion som var der den gangen. Hardy Bene, så. Og så sier vi hvor mange planeter er det der, så begynner jeg å tenke det. Og så tenkte jeg, ja, det er solsystem, og det er planeterne, og det er sol og måne, og så har du lagt korset.
så var det jo en av de kjente syforeningen, du hadde gått inn og fått inn den en gang. Så hadde du lest til den at det var St. Olavs toppen. Og etterpå det så hadde ikke den fått inn samtidig. Men det ser du hvordan de bestemmer hvem vi skal være med på og hjelpe oss, og nye bøker som det blir gitt med. Og,